Hallå Roger! Hej Mats, ny vecka. Har du haft en bra helg? Det begynte jo å regne, så vi er blitt godt vant, vet du. Det begynte å regne i Askim, men jeg tipper det gjorde det i Oslo òg. Ja, det var voldsomt i går. Så det har vært en litt uvanlig helg i forhold til hva vi har vært vant med. Men jeg må jo si at det har vært litt godt òg. For da kan du være inne med god samvittighet. Det blir jo litt sånn i Norge når det først er fint vær, så får man jo nesten dårlig samvittighet hvis man ikke er ute. Men det har vært innmari klamt, da. Og det syns jeg er slitsomt. Ja, Men ellers så kan jeg jo si for min egen del så har jeg forberedt både Vi får jo besøk i denne uka får vi besøk av både Aker og Gjensidige, så har jeg jo brukt mye tid på Aker og Gjensidige i løpet av helga. Og det er jo ukens aksje. Aker skal vi så vidt innom som ukens aksje. ja, Iallfall helt sånn stemmer. Vi skal overordna, ikke ta en sant? innledning til i morgen. Ja. Ellers så har vel de fleste fått med seg at smittetallene, covid-19-tallene, de stiger videre, og det skal vi vel også kommentere i løpet av sendinga. Ja. Og så fikk jeg med meg at du så fotballkamp også i helgen, Roger. Ja, det var fredag, så var Manchester United tilbake på banen mot Tottenham. Det ble 1-1. Men jeg er fornøyd med jo som lagets prestasjon. Vi hadde jo et bra ballinnhav. Så skadefri United-tropp, den begynner å se litt farlig ut. Ja, kult. Nei, Men jeg ser jo, skal men det er jo bra for holdt på å si, verden at fotball og sånne ting er verden, eller i gangen. Det ser man jo. Så det er godt det at verden begynner å komme tilbake til normalen, selv om man ikke får ha publikum i like stor grad som tidligere. Så ser det ut til å funke greit, i hvert fall. Ja, ellers skal vi være forsiktige med å snakke om fotball, vet du, Mats. For det er mye følelse involvert i fotball. Og for å være helt ærlig, så passer ikke det inn i et konsept hvor vi skal snakke om børs og finans, for da må vi være følelsesløse. Så Absolutt. skal vi hoppe rett Jeg er på. følelsesløs på det fotballgreiene, så det er for meg. Men jeg så du hadde lagt ut på Twitter, det er derfor jeg spurte. Ja. Men hvis vi går videre da, Roger, til hva vi skal snakke om her, følelsesløst, holdt jeg på å si, om ting som vi kan litt mer om enn fotball, så har vi to deler her som vanlig. Vi skal snakke litt om den globale økonomien, og da med vekt på nøkkelfaktorer og nøkkelindikatorer, som man kanskje hører en del av disse makroøkonomene snakke om. Og det er en del parametere der som brukes, som kanskje ikke alle vet helt hva er. Men det skal vi prøve å forklare litt, og hvorfor disse indikatorene er såpass viktige i første del her. Og så skal vi da gå videre til oljeprisen, som er viktig, før vi da svinger over til et selskap som er veldig avhengig av oljeprisen. Og det er jo da ukens aksje, som er da Aker, som du sa, og som du da får i studio i løpet av denne uken, som vil bli tilgjengelig da etter hvert på sånn Q&A-presentasjon. Så da er det vel Torbjørn Kjus også som kommer, tidligere oljeanalytiker i DNB, nå IR-ansvarlig i Aker. Ja, det stemmer. Og så på slutten av uka, eller på fredag, så med mindre ikke det skulle dukke opp noen ting, så kommer sjefen i Gjensidige òg. Så det blir spennende. Ja. Nei, men da kan vi egentlig bare gå videre, da. Og som jeg skriver her i plansjen, til tross for en V-formet oppgang i verdens aksjemarkeder, så henger ikke nødvendigvis makroøkonomien helt etter, altså viser samme, kall det, opprykk da, i realøkonomiske tall. Og et mål på realøkonomien, altså hvordan industrien går, og hvordan bedriftene skaper verdi, er jo en såkalt PMI-indeks, eller en innkjøpsindeks. Bare for å forklare hva en innkjøpsindeks er, eller en Purchasing Managers Index, som det da står for, det er jo da en økonomisk indikator som består av månedlige rapporter og statistikker for industribedrifter innenfor den private sektoren. Og den indeksen, da, det er egentlig en undersøkelse blant innkjøpssjefer rundt omkring i store selskaper, som forteller om hvor mye de har kjøpt og solgt av sine produkter. Og denne indeksen da måles egentlig pluss minus 50, der 50 er nøytralt, og under 50 det indikerer lavere økonomisk aktivitet, altså at bedriftene kjøper og selger mindre varer og tjenester. Mens
en indikator som viser over 50, altså 50 oppover, viser da en økt økonomisk aktivitet, at det liksom går bra i bedriftene da, og man kjøper mer varer og tjenester og således selger mer varer og tjenester. Og hvis man ser i den tabellen som jeg har tatt med her fra et nettsted som har oversikt over disse indeksene, så ser man at den globale PMI-en, altså verden som sådan, kom inn i sent mai måned på 42,4, som da indikerer at verden er i en lavkonjunktur, som noe som er naturlig nok nær sagt etter det vi har vært gjennom og er fortsatt gjennom med covid-19-krisen. Man ser at et stort land som USA er kraftig ned, nede på 39,4, som viser at der går det foreløpig i hvert fall veldig sent. Det samme med eurozonen, nede på 31,9. Mens Kina, som kall det leder litt an i forhold til at de fikk denne nedstengningen og koronakrisen litt tidligere enn alle andre, der er aktiviteten relativt bra, med en, de kom da inn på 54,5, som indikerer egentlig et veldig bra nivå. Og så er jo klart at hva slags tall som kommer fra Kina skal man i utgangspunktet være litt skeptisk til, men det er i hvert fall det som er meldt fra disse sidene her. Og hvis man ser på EU, så er Europas viktigste økonomi Tyskland, som har mye industri, de har blant annet mye bilfabrikker og så videre, som ikke nødvendigvis går veldig bra i disse tider. Der er man nede på 36,6. Så eurozonen, USA og for så vidt globalt, så går det ja, litke grann trått, noe som ikke er uventet i forhold til hva vi har vært igjennom, men lyspunktet er foreløpig i hvert fall Kina, da. Det kan jo vordre bra for Oslo Børs, Roger, som har veldig mye syklisk industri som er avhengig av at Kina går veldig bra. Det værer seg jo da selvfølgelig Equinor, Aker BP med olje, Hydro med aluminium og for eksempel disse shippingselskapene som lever av å frakte varer og tjenester og innsatsfaktorer til produksjon, da. Ja, kan du ta ifra mitt ståsted der, så som siviløkonom så valgte jeg å spesialisere meg i to retninger. Det ene var jo som i makroøkonomi, og det andre var i finans. Når det kommer til utøvelsen av min jobb eller min profesjon, som går på analyse av selskapet, så er det lite makroøkonomi jeg bruker i de analysene. Og det er litt viktig å få lytterne å forstå det, at når de ser på eller hører makrotall, eller så er de fleste makrotall, de er jo som de er etterslep, de viser om hvordan situasjonen var for litt tilbake i tid. Mens aksjemarkedet da er kanskje den ihop med rentemarkedet den beste ledende indikatoren, altså de prøver å prise inn hva fremtiden skal bringe. Og så vil jeg bare jo som korrigere litt der på når vi snakker om PMI, det som gjør at det er et bra tall å holde oversikt over, det er at hvis innkjøpssjefene i de enkelte industribedrift, hvis de da kjøper inn mer materiale som skal brukes i de sin produksjonslinje, så sier du indirekt at det er økt etterspørsel etter de sine produkter, så det er det som gjør at derfor PMI-tallet er et relativt god indikator, så mange følger. Og så tilbake til det med Kina, det har alltid vært et sånt spørsmål rundt om kinesiske nøkkeltall, om de kan stoles på eller ei. Noen gang så vil jeg jo komme tilbake til det vi sa innledningsvis, at det er viktig å ha et følelsesløst forhold til alt som har med tall og økonomi å gjøre. For uansett hvor man vrir venner på det, så kommer det et tall, og det får du bruke til det det er verdt. Og for Kinas del, at de er høyere enn resten av verden, det hovedgrunnen til det skal livet også være, det er jo det at de fikk jo denne covid-19-smellen først med stillstanden, og de har jo satt i gang økonomien vesentlig tidligere enn det vi har gjort, så de sine tall skal eller bør være høyere i disse dager. Men ja, du er inne på noe vesentlig, Mats. Aksjemarkedet pris har kommet tilbake som en V, altså mange av de tunge indeksene, hvis det er på S&P, og ikke minst Nasdaq. Nasdaq er i all time high, vi er tilbake til over der vi var før covid-19 krisen. Så det er litt viktig for lytterne i alle fall å forstå at aksjemarkedet og makrotall, de går ikke hånd i hånd. Men det er klart at hvis alle indikatorer
over lengre tid viser, for eksempel PMI-tallene viser under 50, så er det jo tegn på at det er svake vekstimpulser i verdensøkonomien. Og det er akkurat det du sier her, Roger, som er viktig, sånn, i hvert fall for min del, når jeg kikker på økonomien, så er jeg veldig klar over det du sier der, og det skal man være bevisst på, at det er en såkalt lagging indicator, altså at man får gjerne måneden etter, da. Og markedet, aksjemarkedet, priser jo, og rentemarkedet priser jo da selvfølgelig inn fremtiden, og hva de tror, og hvordan de tror situasjonen er nå og blir fremover. Men samtidig så er det viktig å ha et lite øye på det, i hvert fall, at det er en noenlunde paritet, altså at man kan, holdt på å si, forsvare økte børskurser hvis disse PMI-indikatorene er på mye over 50, for eksempel, for da ser man jo også at, ok, bedriftene kjøper og selger mer tjenester, og det er høyere etterspørsel etter deres produkter, ergo det er vekstimpulser i verden, noe som er godt for aksjemarkedet, og gjerne grunnen også da til at aksjemarkedet når nye topper, for eksempel, eller helt omvendt hvis disse indikatorene er rekordlave over lang tid, og man ser markedet går nedover, så er det en sammenheng da med realøkonomien og aksjemarkedet. Da. Men det vil aldri selvfølgelig følges helt sporadisk med tanke på at man har disse makrotallene som da kommer inn etterskuddsvis, mens markedet selvfølgelig hele tiden ser fremover. Da. Så, men det er i hvert fall en viss, altså en viktighet å se en viss sammenheng, da, men man skal ikke nødvendigvis kalle det speile de, da, for å si det på den måten. Nei, det jeg vil også legge skytte inn, og så kan være interessant tilbakeblikk. Altså hvis vi går ett år tilbake i tid, så hadde vi jo noe vi kalte for inverterte rentekurve. Så for de som husker på, det er noen som generelt sett skal ha respekt for. For når vi får inverterte rentekurve, at de lange rentene plutselig går i kjelleren og er under de korte, så er jo det et tegn på at, eller historisk har det vært et tegn på at det er betydelig økt resesjons, av at vi da kanskje tåler på den hendelsen skal kunne få resesjon globalt. Og det stemte jo nesten til en prikk. Så rentemarkedet, om rentemarkedet hadde flaks, eller de aktørene rentemarkedet hadde flaks, eller om det var dyktighet, at de priset inn at verden skulle være skikkelig i ulaget da, et år etterpå. Det får vi bare spekulere i, men i alle fall rentemarkedet som en ledende indikator traff veldig godt denne gangen. Ellers så kan jeg jo si det at ja, om alt ser bekmørkt ut i realøkonomien, så skal jeg jo huske på det at når det er bekmørkt i realøkonomien, så er det stort sett vanskelig for de som har litt trøbbel, litt balanse, litt dårlig utsikte. Og så er det alltid selskapet, uavhengig av underliggende forhold, som faktisk vokser, som kaprer markedsandeler, som har et produkt som massene etterspør. Sånn at som aksjeanalytiker eller investor, så er det jo alltid en sånn kontinuerlig prosess å prøve å finne de selskapene, kjøpe og være langsiktig. Så det er viktig å få fram det der at uavhengig av markedsforhold, så skal det være mulig å kunne ha det gøy som investor og analytiker. Absolutt. Og så skriver jeg siste punkt i den plansjen her, så skriver jeg at Kina har kommet opp på gode nivåer, men hva skjer med nye utbrudd av smitte? Og det har jo du også skrevet i din morgenrapport i dag på mandag, Roger. Det som har skjedd over helgen er at det har kommet signaler på at både i USA og spesielt i emerging markets som helhet, da, og selvfølgelig også Kina, at det har kommet en del tilfeller av smitte. Og så er det jo viktig å påpeke så henseende at det testes jo nå mer enn noen gang før, som gjør at det naturligvis vil oppdages flere caser. Så det er jo selvfølgelig dødstallene man må se et bilde på, men det er klart det er jo bekymringsverdig som sådan at smittetallene fortsetter å øke, da, for da vil man jo kunne tro også at dødstallene etter hvert også vil øke, dessverre da. Det er også en etterskuddsvis, det tar jo noen uker fra man får påvist smitte til man eventuelt skulle dø, og så er det jo det selvfølgelig tragisk i seg selv, det er ikke det, men
Det er jo også en stor bekymring, egentlig, og ja, jeg vet ikke hva man skal si, Roger, men det er i hvert fall ikke ferdig dette her, så ja, det er i hvert fall interessant å følge dette her, jeg vet ikke, i forhold til den pressedekningen og så videre, så føler jeg at det har gått litt under jorda nå, med at vi har liksom åpnet opp, og det er andre ting som bryr både investorer og medier, men det er da en gang sånn nå at det er fortsatt ikke toppet helt ut, så jeg vet ikke hva slags forhold du har til det, Roger. Nei, for det første så mener jeg at det generelle mediebildet er jo alltid, har jo alltid veldig fokus på ting som er negativt, så jeg føler ikke at Helga vi har vært igjennom har altså at det har blitt dysset ned i de økte smittetallene. Men det er klart at det er jo noe som du er inne på, men når dødstallene skulle de begynne å stige eller akselerere igjen, så vil jo det være litt mer alvorlig. Og vi skal jo huske på det at store deler av verden har jo i gang satt sine økonomien er i gang satt i store deler av verden, og bare det så skulle vi forvente økt smitte. Og i tillegg så er det jo det at en teste at skille mye mer nå enn tidligere. Blant annet kinesiske myndigheter ga vel uttrykk for at bare i Beijing så kan de teste 1 million mennesker hver dag. Og så skal du huske på det at hvis du bare tar vanlig virussituasjon, så er det jo mange som blir smittet, men hvor du ikke reagerer nevneverdig på det. Du merker vel kanskje aldri du har hatt influensa eller hva det måtte være. Så skal du huske på det at og testing er helt alfa, det er essensielt for å prøve å kontrollere dette og ha oversikt over å begrense smittekilde inntil en effektiv behandlingsform er utviklet. Ja. Det er viktig å snakke, når vi snakker om effektiv behandlingsform, så er jo dette et begrep eller en frase som sentralbanken bruker, spesielt den amerikanske sentralbanken, er at vi kan ikke få full trøkk i økonomien igjen før vi har på plass en effektiv behandlingsform. Og vi vet det at det er jo i alle fall de ekspertene, eller nå har ikke noen sånn konkrete referanse, men altså det vi leser om ekspertuttalelse går jo på at det tar litt tid før vi eventuelt kan få en effektiv behandlingsform som er skalerbar. Og det er derfor sentralbankene de stimulerer maks, altså både på styringsrenter, den er i null i bunnegrunn de fleste plasser, og så trykkes det penger for å sikre at folks menigmanns verdier ikke skulle forvitre, for det vil jo kunne bli, det vil kunne forsterke eller igangsette prosesser som ikke er nødvendig i denne fasen. Så vi håper og tror at når vi kommer til neste år, at det skal være en effektiv behandlingsform for COVID-19. I alle fall så kommenteres det enormt med kapital, og de flinkeste hodene i verden, de jobber utelukkende mot å komme i kapp og utvikle en COVID-19-vaksine. Ja, og på skjermen min her nå, så har jeg gått inn på Worldometer, som på en måte har telling på dette her, og det som er interessant å kikke på, Roger, med både disse smittetallene og selvfølgelig dødstallene, så er det depressiv lesning, men det som kanskje er interessant er å se på dette R-tallet, altså definisjonen på det er jo egentlig alt over, altså hvis en person er smittet, så er R-tallet altså hvis R-tallet er 1 da, for å si på den måten, så smitter hver person en ny person, og hvis det er da under 1, så smitter man jo da under en person, og så gradually så vil da selvfølgelig sykdommen dø ut da i klammetegn, mens de beste kalde studiene man har foreløpig er at man har et såkalt R-tall på mellom 1,5 og 3,5, og det er klart, begynner man å få den i, lenger og lengre til venstre på intervallet, altså at man begynner å nærme seg 1,5 og kanskje nedover under 1 globalt etter hvert, da begynner det å bli veldig interessant, for da vil jo denne her smittekurven avta. Hvis han da begynner å nærme seg til høyre, altså at en person smitter i gjennomsnitt 3,5 ny person, så vil jo selvfølgelig dette viruset spre seg ytterligere da. Så det der R-tallet er jo det som er ekstremt viktig. Det har vi jo klart å fått ned til langt under 1 i Norge, mens i mange andre land, USA, Brasil og så videre, der er jo dette R-tallet på langt over 1 igjen da.
Så det også er et viktig sånn forhåndstall å ha i mente. Ja, helt klart. Men testing og prøve å spore kilde opphav, det er jo essensielt her. Og det er jo et tema i USA. USA er jo, husk på det, den fjerdedel av smittetilfellene. Det kom vel fra USA, men det, de testes mye. Og det er jo helt essensielt for å prøve å holde oversikten. For det er klart at hvis du plutselig mister oversikten, eller helsemyndigheter skulle miste oversikten, dette tallet blir for høyt, og de mister oversikten, så kan det tenkes at vi må kjøre en ny, altså reversering av noen av disse tiltakene. Kineserne har jo vært veldig på ballen med oss, med å reversere tiltak så fort det har vært tegn til ny smitte. Mm. Og det vil jo selvfølgelig gjøre at den økonomiske gjeninnhentingen vil drøye ut i tid, og som vil være veldig vanskelig for en rekke aktører som har en svak balanse eller mye gjeld, altså hvis vi relaterer det til aksjemarkedet. Ja. Bra, Roger. Da tror jeg vi går videre på et annet marked som har vært interessant å følge, og som for så vidt alltid er interessant å følge, det er jo da oljemarkedet. Oljeprisen er jo opp 10% de siste 5 dagene til i området nå $42, som jeg tok ut nå, ja, for en liten halvtime siden, så har det sikkert forandret seg litt. Det kan vi gå inn og kikke på terminalen etterpå, men man ser i hvert fall at disse kuttene på 9,7 millioner fat som ble vedtatt rullende ut i juli fra OPEC Plus her for noen uker siden, viser at i takt med at økonomien nå gradvis åpnes litt mer opp og våknes, så ser det, ja, balansen ser relativt bra ut, bedre ut enn på lenge egentlig, som jo har gjort at oljeprisen har tikket ganske kraftig opp fra bunnivåene på $20. Nå har vi jo doblet siden den gang, og vel så det. Vi var jo helt nede på $20, og nå ser vi en oljepris på rundt $40, som ikke er noe å rope hurra om enda selvfølgelig, men det er klart det er jo mye bedre enn typisk $20 som vi var nede og surret på i på det verste under covid-19-krisens peak på børsen i hvert fall. Og så ser man jo ikke minst også flere sånne positive signaler nå for oljeprisen da, med at disse flyselskapene rundt omkring i verden, det være seg Norwegian, Lufthansa, Qatar Airlines og så videre, viser jo nå at de er åpne for å åpne flere ruter og reise til flere destinasjoner nå gjennom sommersesongen og utover. Norwegian har jo blant annet kommet med flere nye ruter mot Alicante, Las Palmas og så videre, sånne typiske ferieruter, og Lufthansa og disse andre internasjonale aktørene har jo også inntet fram på at de vil fly litt mer. Og hvis du ser på tallet i forhold til hva som forbrukes av olje, da, så står jo cirka flytransport, da, eller flybensin, da, jet fuel som man kaller det for, cirka rundt 10% av oljeforbruket i verden. Så det er klart, jo mer fly som kommer opp i luften, jo bedre er det jo da for etterspørselen etter olje. Og så kombinerer man det da med det andre bildet som jeg har her, som er et oversikt over såkalt rig count, eller rigtellinger fra shale-industrien i USA, som man ser at antallet rigger fortsetter å gå nedover. Nå er det 266 rigger i drift i USA, som er ned over 700 rigger fra samme periode i 2019, som tyder på at rig-aktiviteten eller oljeaktiviteten i USA er på all-time low. Og det samme gjelder egentlig både i Kanada og for så vidt internasjonalt. Så det er klart at man ser en form for positiv undertone her i oljeprisen, Roger, med disse driverne med en litt mer åpen økonomi, og ikke minst at man har disse relativt lave riggaktiviteten i USA da, som har vært tidligere på ganske høye nivåer, og da således da tatt unna en del av det etterspørselsgapet som verden har krevd når vi var i en oppgangskonjunktur i 2018 og 2019. Vi har jo snakket mangt og meget om oljemarkedet, relasjonen mellom
mellom Saudi-Arabia og Russland på den ene siden, og så de sin kamp mot å kvele eller konkurrere ut amerikansk skiferolje, så kanskje vi skal prøve å trekke ut av disse avsnittene og lage et eget sånn oljekapittel. Så, men bare, så det var et lite sidespor, men bare for å kommentere denne grafen, altså oljeprisoppgangen den siste uka, så ligger det jo i kortene at ja, flymarkedet har kommet, de har åpnet noen flere ut, men altså det må de ikke. Og så går vi jo inn i feriesesongen på nordlig halvkule, og da er det naturlig å anta at etterspørselen til bensin vil øke betraktelig. For det er klart at vi skal jo reise rundt nå med bil, mange av oss, på ferie. Og det kunne være et lite push eller driv for oljeprisen. Ellers er det også, skal vi jo legge merke til at markedet er vel ikke nå i contango lenger, så det vil si det er vel det vi kaller for backwardation, det som man stort sett er. Det er det at prisen i dag er litt høyere enn prisen lenger frem i tid. Mm. Og det er jo et tegn på at produsentene har disiplin. At OPEC og non-OPEC, den avtalen de inngått med som å begrense produksjonen med 10 millioner fat til ut juli, det er vel bare OPEC Plus som gjør det, så det virker veldig, så markedet virker jo relativt balansert akkurat nå, altså at det er måtehold hos produsentene, og det er ikke unormalt, for vi er jo i en situasjon nå hvor faktisk vi har en felles fiende, og det er jo det som gjør at til og med fiende eller uvenner klarer å finne sammen. For i oljemarkedet så har det jo vært nok så brutalt historisk mellom partene, men akkurat nå så ser alle ut til å oppføre seg, og det gjør jo at oljeprisen kan holde seg på et relativt greit nivå. For vi skal huske på, du var inne, det var jo for så vidt en teknikalitet, men altså vi hadde vel VTI-oljen, eller den amerikanske lettoljen, den var vel i minus 37, var det ikke det? Jo, stemmer. På et tidspunkt, altså. Men det var mer teknisk, en teknisk greie, annet enn en fundamental greie, men ja, oljeprisen har i alle fall kommet opp over 40 dollar fatet. Dollaren har også kommet seg noe ned fra de høye nivåene under når det stod på som verst. Og jeg tror at etterspørselen etter bensin kan være med på å øke etterspørselen etter olje de neste månedene. Absolutt, og vi kommer jo fra et leide på rundt 60 dollar. Vi gikk jo inn i 2020 på ja, par og 60, vel, kan se på grafen her, 66 tror jeg vi var på det høyeste, og vi var jo da nede i akkurat 20 dollar, før vi nå da har tatt turen oppover til 42, så det er klart, det er jo ikke noe å rope hurra for enda for de fleste oljeprodusentene, som sannsynligvis har en budsjettpris på et sted mellom 50 og 70 dollar, men det er klart, det hjelper jo veldig da, og gir jo i hvert fall en form for forutsigbarhet for disse store oljeprodusentene da, med en litt høyere oljepris enn i hvert fall 20 dollar. Og det er klart hvordan dette vil gå videre, Roger, det vet jo ikke vi, men det er i hvert fall det som er signalene per i dag, da, at man ser at oljeprisen får drahjelp fra at man til stadighet åpner opp litt mer hvert eneste land, og det etterspørres pittelitt mer olje ettersom at aktiviteten tar seg opp, så det er for så vidt bra for norsk økonomi i hvert fall, som er veldig avhengig av oljeinntekter, og ikke minst også for disse oljeproduserende landene. Og så tenkte jeg, hvis vi tar siste del her, jeg må bare kommentere litt, Mats. Gjør det. Du må ikke glemme meg selv om jeg er langt bort i Yashim. Nei, det skal ikke gjøre det. Det er litt viktig. Altså, du var inne på norsk økonomi. Det er en kjensgjerning at vi har jo et gigantisk oljefond. Og norsk økonomi på godt og vondt er veldig avhengig av det som skjer i oljesektoren. Så oljesektoren må jo stimuleres i en prosess hvor du skal omstille deg. Og alle omstillingsprosesser blir stort sett verre før det blir bedre. Men vi er heldige for at vi har mye oppsparte reserve i petroleumsfondet eller oljefondet, sånn at vi må forvente at det blir tappet av det i årene som kommer. Det jeg skal huske på er at sideeffekten av det er jo det at vi kan få en, selv om krona er svak nå, alt er relativt, altså på grunn av at vi må stimulere norsk økonomi med å tappe oljefondet, så betyr det at krona blir litt sterkere, for det at vi må flytte penger ifra oljefondet over til norsk økonomi. Så det er jo sånn
isolert sett negativt for en del eksportbedrifter. Ellers kan du huske på det at når det er dårlig tid, i utgangspunktet så er jo det en kjempeting, spesielt for de selskapene eller individene som har størst overlevelseevne, altså hvor du får anledning til å kutte kostnader, bli mer effektive, og det er jo det for hver dag som går, så vil du se på de selskapene som kommer gjennom dette, de vil være enda mer effektive. Og da kan vi snakke om selskaper som Aker BP, Equinor, Aker Solution. Nå nevner jeg jo Aker Solution og Equinor og for eksempel Kværner, for dette er jo porteføljeselskapet i Aker som vi skal ha i ukens selskap, og som vi skal ha besøk av i studio i løpet av denne uka. Så husk på det, at det er skikkelig ille der ute, men de som er best på å kutte kostnader, blir mer effektive, de kan se litt mer optimistisk på fremtiden. Ja, og så kan de bruke dårlige tider til sin fordel da, for å, som du sier, bli enda bedre, og ikke minst da enda mer konkurransedyktig overfor de andre som kanskje sliter mer da. Ja. Det er jo kalt det positive, hvis man kan ta det synet som aktør da, i markedet sånn som situasjonen er nå. Og så har jeg skrevet et punkt til på plansjen her. Roger, det negative for kalde oljeprisen da, eller for verden som sådan, er liksom disse signalene som man har fått litt nå. Vi fikk jo det, vi snakket jo om det i forrige markedspuls, med at det ble stengt ned en del sånne matmarkeder i Beijing etter mistanke om covid-19-smitte, den gang da fra laks, fordi at man hadde funnet et koronavirus på et skjærbrett etter at det hadde vært filetert norsk laks. Det ble da tilbakevist ganske kjapt at det kom fra laksen. Men det er klart, når man ser såpass raske reaksjonsmønstre da, på at matmarkeder og så videre blir stengt ganske kraftig ned, tror du at det er en risiko nå for at man får en ny global nedstengning hvis dette viruset skal, hvis det blomstrer opp nå, enten i løpet av sommeren eller nærmere høsten igjen? Jeg er tilhenger av at vi har folk rundt oss som viser lederskap. Det betyr at du tar affære raskt hvis det er noe som løper løpsk. Og det gjorde jo verden som samlet sett. Altså når dette ble en pandemi, så var de fleste raske på med å ta et steg tilbake. Kjøle ned situasjonen, få oversikt, bygge kapasitet i samfunnet, og ikke minst på sykehus. Så her handler det om at nå er alle er på ballen. Så jeg tror jo at du kan si uansett hvordan vi vender på det, selv om det er en del som jukser og ikke er så opptatt av smittevern og tiltak, altså de generelle, så de aller fleste er det. Så vi gjør jo tiltak som, altså på hygiene og på distanse. Som bare alternativ var det at hvis vi så folk før covid-19, altså hvordan vi som menneske bevegde oss, så jeg jo tror på at det ordner seg, men det er viktig at alle er på ballen, og da får vi bare ta de dagene som skulle komme om vi måtte reversere noe. Men ja, det er spesielt vanskelig for deg som er vanskelig stilt i dag, altså finansielt. Og så har det ikke noe sånn, for mitt ståsted, altså jeg har ikke noe, jeg liker å, ikke bare liker, altså jeg jobber målrettet for å være investert i aksjemarkedet til enhver tid, og prøver å være en langsiktig investor, eller være en investor hvor jeg tenker at jeg eier hele selskapet, og for analysen og arbeidet jeg gjort før jeg kjøpte det, har vært så grundig at jeg vil gjerne heller være med og stå imot det som måtte komme. Ja, absolutt. Nei, jeg tror vi bare kan gå videre da, Roger, til ifra olje til noen som er avhengig av olje, som vi har vært inne på litt tidligere. Det er jo da ukens aksje, som er Aker ASA, dette industrikonsernet, eller ja, finansielle pengebingen til Kjell Inge Røkke i hvert fall. Det er jo et selskap som var grunnlagt i 1841, og de driver jo da selvfølgelig med industrielle og finansielle investeringer. Det er et selskap som er verdsatt til 27,4 milliarder norske kroner, og det er jo som sagt da Kjell Inge Røkke som er primus motor for dette selskapet. Det var jo en prosess der litt tilbake i tid som endte opp med at han
fikk eie dette selskapet. Ledelsen består av Øyvind Eriksen, hans Kjell Røkkes sønn Christian Røkke, og blant annet av Torbjørn Kjus, som du skal ha besøk av denne uken. Det jo et selskap som veldig knyttet opp mot olje, og har hatt gjennom flere perioder nå blitt hardt rammet både av covid-19 og ikke minst av den tidligere oljenedturen, fordi at man har så stor eksponering mot olje. Men man ser nå at vi fikk jo signaler i forrige uke blant annet på at selskapet vrir seg mer og mer mot kanskje type sjømat og fornybar industri. Et eksempel der jo dette krillselskapet Aker Biomarin, og ikke minst oppkjøpet de gjorde i REC. Da. Så det jo et interessant case sånn sett, Roger, så det blir innmari spennende å høre hva Torbjørn Kjus har å si til deg nå i løpet av uka. Jeg vet ikke om du har noen innvendinger på Aker som selskap, ja? Oh, absolutt, jeg har jo følt for det første, så jeg kan jo ta en litt sånn en fun fact, altså på Twitter så var det jo noen som sa det at når de hører på meg og deg, Mats, eller pengepodden, så, og jeg til stede, så blir jo alltid Berkshire Hathaway nevnt, eller Warren Buffett. Og det klart at nå må jeg jo bare følge på. Det klart, Aker, det jo et... Det jo et selskap som på mange måter ligner på Berkshire Hathaway, Investor, Latour, altså det et selskap som, som har en rekke porteføljeinvesteringer. Så, og kronjuvelen i Aker-systemet, det jo det sin eierandel i Aker BP. Og du nevner jo her ledelsen består av Øyvind Eriksen, blant annet som du sier, men det du husker på, det verdt Øyvind Eriksen stort sett involvert i styret, eller som styreleder i disse porteføljeselskapene om det er Aker. Men i tillegg så er det jo veldig flinke folk med lang erfaring fra underliggende industri som styrer porteføljeselskapene. Og så var du inne på dette med Aker Biomarine. Jeg skal huske på det at når jeg sier kronjuvelen av Aker BP, så utgjør den, det er egentlig den som utgjør hele verdien i Aker i dag, men de håper selvfølgelig sikkert å få omstilt en del av disse selskapene lenger frem i tid, og de som har vært vanskelig stilt de siste årene, det jo Aker Solutions, som i sin tid ble splittet i 2014, tror jeg det ble splittet i to, altså Akastor, hvor det var en del porteføljeselskapet som ble skilt ut i Akastor, og Aker Solutions ble igjen med sin subsea-virksomhet og modification business, og i tillegg så har du Kværner, så vi skal stille masse spørsmål knyttet til det, så vi skal bare liksom touche dette på overflaten, enten for ikke liksom å gå for dypt til verks i forkant av presentasjonen og Q&A-seansen. Men husk på Aker BP, har blitt en veldig stor aktør på norsk sokkel, og det de fordi at de var med på dette her med Johan Sverdrup-funnet. Og i tillegg så under nedturen i 2014-2015 så var Aker og Røkke og Eriksen, de var jo ekstremt offensive på your M&A-business når det sto på som verst. Under oljenedturen i 2014-2015, og det drar jo det veldig nytte av i dag. Så Aker BP sin posisjon ser veldig, relativt bra ut, og hadde det vært sånn at alle porteføljeselskapene til Aker så ut som Aker BP, så hadde det ikke vært, etter mitt skjønn, den store avstanden mellom det som underliggende verdi og børsverdi. Det er et gap som selvfølgelig aksjonærene i Aker gjerne skulle sett var mye mindre, og det er jo typisk, den avstanden er jo typisk mye mindre i de selskapene som jeg nevnte innledningsvis, altså for eksempel Berkshire Hathaway eller Investor eller Latour, som er for øvrig største aksjonær i Tomra. Jeg må jo bare disclaime at jeg har ikke noe aksje i Aker, men jeg har aksje i Aker BP, sånn at det er på det rene. Så det er klart at Aker med og uten Aker BP, det hadde sett relativt stygt ut, for å si det mildt. Så viktig vil jeg påstå at Aker BP, så jeg er ikke i tvil om at Aker, noe som jeg har lyst til å spørre deg om, at Aker BP er jo
det brukes enormt med ressurser på Aker BP, og så har de selvfølgelig satt i gang de naturlige prosessene i Aker Solution og i Kværner, hva angår omstilling til det grønne skiftet, altså fokus på prosjektering som er knyttet opp mot havvind, blant annet. Og da legger de seg jo som i dragsuget på Ørsted, den danske giganten, og Equinor, som satser stadig mer på havvind. Så det ligger, altså husk på det, Aker Solutions og Kværner, det er jo selskapet nå som er hvor de har gjort en ekstrem ryddig jobb. De har vært opptatt av å effektivisere og sikre at de selskapene ikke nødvendigvis trenger påfyll av kapital, men kan da være med på den nye bølgen som går på havvind, altså det vi snakket om innledningsvis, altså hvor norsk økonomi må omstille seg. Så jeg er ikke i tvil om at de har kommet et godt stykke. Men som fra mitt ståsted som langsiktig investor, så er det jo da Aker BP som jeg finner mest interessant. Og så var det jo også denne her meldingen nå i slutten av forrige uke, hvor de da har en del selskaper som ikke er børsnoterte, deriblant Aker Biomarine, som nå skal på børs, og der kan det være, ligger det an til å være verdier som kommer til syne for aksjonærene. Og så har vi et selskap som heter Aker Energy og Cognite, som en vil gjerne, jeg har lyst til å stille en del spørsmål til når de kommer i studio. Og på den plansjen jeg har foran meg på skjermen her, så ser man jo da de industrielle posisjonene som Aker-konsernet sitter på. Det er jo da, som du sier, Roger, Aker BP på topp, så er det Aker Solution, så er det Akastor, Kværner, Ocean Yield, Aker Biomarin, Aker Energy, som er dette Ghana oljeutvinningsselskapet, og så er det Cognite helt nederst her. Og så ser man jo også at de sitter med litt cash, litt andre finansielle investeringer og litt grann eiendom. Det er vel sannsynligvis hovedkontoret og litt andre type ting der. Men det er interessant det du sier med Aker Biomarin, for det kom jo da en melding her i forrige uke på at de skal da hente 2,15 milliarder og notere dette selskapet da på Merkur-market i første omgang, og så skal man da videre på Oslo Børs i løpet av første kvartal 2021. Og dette Aker Biomarin driver da med krill, som da er en form for alger, som da er næring til både dyr og fisk, og ikke minst til mennesker. Altså det utvinnes jo da masse sånn type krillolje og så videre, så det er jo et veldig interessant space innenfor dette innenfor denne sjømatsektoren også, kanskje et selskap som vi på Oslo Børs ikke har lignende av, da. Så jeg tror jo det er et, ja, det er farlig å si at det er en genistrek, men det er i hvert fall, jeg tror det er smart ifra Kjell Inge Rekke, Øyvind Eriksen og ledelsen i Aker-konsernet å notere dette selskapet på Oslo Børs for å få ut verdiene av det i sin helhet, da. Samtidig som det også er bra for oss på Oslo Børs, Roger, å få sånne type nye selskaper inn på Oslo Børsindeks, sånn at man får en enda mer spredning på ulike selskaper innenfor ulike næringer på Oslo Børs, da. Ja, ellers kan jeg jo si det gjerne at denne avstanden mellom børsverdi og underliggende verdi, den skyldes jo at det er lite likviditet i aksjen. Jeg skal huske på, hvis den går og ser på investors tilfeller, hvor det er Wallenberg-familien, eller om det er Latour AB, Investment Latour i Sverige, eller Berkshire Hathaway, så er det jo sånn at gründerne, de kontrollerer jo stemmene, så det holder, men de har ikke like mange av de omsettelige aksjene. Og det kunne jo vært, det er jo en sånn naturlig greie over tid, og kanskje ha en konstruksjon hvor en tilter de mer i den retningen, og det har jeg jo lyst til å stille spørsmål om. I alle fall så er det viktig å skaffe likviditet i aksjen for å synliggjøre verdi, og så selvfølgelig jo å få synliggjort verdi med å gjøre spin-offs eller børsnoteringer, og de kommer det jo. Aker Energy vil mest sannsynlig komme, og Cognite vil mest sannsynlig komme. Og så skal jeg jo huske på det at de store utbyttekronene, de kommer jo fra Aker BP. Og som investor kan du jo da få mer tilgang på utbyttene i Aker gjennom bare eie Aker BP. Så over tid så blir det spennende å se hva Aker vil gjøre, hvordan de kan diversifisere disse her utbyttekronene, og kanskje skape et litt annet type holdingselskap
eller investeringsselskap for fremtiden. For det tror jeg er helt, helt avgjørende hvis målsetningen er å skape mindre avstand mellom underliggende verdier og børskurs. Eller så sier de seg selv at det er oljetilt almas i selskapet, så når oljeprisene faller, så faller jo da liksom, håper jeg, kronjuvel Aker BP også i verdi, så de er jo veldig sårbare for svingende olje. Absolutt, og der igjen har du jo selvfølgelig også nøkkelen til noe av dette gapet som du var inne på, Roger, at det er jo veldig konsentrert mot oljesektoren, og således tror jeg det er kjempebra at de får et selskap som Aker Biomarin på børs, og etter hvert også forhåpentligvis da Cognite og et par andre selskaper, og ikke minst dette. Man har jo sett at de har vært litt aktive på blant annet å ta en posisjon i rekke og så videre. At det tyder jo på at kanskje på lang sikt der, så søker man etter å diversifisere seg litt mer bort ifra å være så oljeavhengig. Da. Noe som jeg tror kan være fornuftig. Og det, hvis du tar eksempel på Berkshire Hathaway og Investor AB og disse store andre industrikonglomeratene som er på børs da, med sine holdings, så har jo også de en diversifisert portefølje som gjør at man er litt mer sånn, man har tatt på seg allværsjakka da, for å si det på den måten, som jeg tror kan være veldig smart og ikke minst mer appellerende for aksjonærer også da, som således da vil dekke det gapet fra NAV-verdi til aksjekurs da. Jeg vil jo anta at fokus er i en eller annen retning som du skisserer, men noen gang det må vi jo det må vi prøve også å stille spørsmål når de kommer i studio. Så, ellers er det også en kjensgjerning at hvis du som har, sant, du starter innledningsvis at Aker har røttet tilbake til 1841, og da er det for å kunne ha røttet så langt tilbake i tid, så må du jo være et selskap som er dynamisk og utvikle seg og grepe sjanse. En ting er sikkert at de var utrolig flinke under oljenedturen på å gripe sjanse med Aker BP, så det må være mulig å lage et Aker frem i tid som hvor avstanden mellom underliggende verdier og børskurs blir mindre, tror jeg da. Helt klart. Og for de som følger oss på YouTube også, så har jeg da oppe Aker Biomarin sin presentasjon som ligger på Aker ASA sine hjemmesider. Så for de som er interessert i det selskapet, så kan man gå inn der og så kan man lese denne presentasjonen som er tilgjengelig for massene hvis man da er interessert i dette selskapet. Det er i hvert fall en innmari interessant presentasjon som man kan lese litt på og gjøre seg kjent med selskapet, som etter hvert da skal noteres på børs eller på Merkur Market i første omgang, og så skal de over da på hovedindeksen i første kvartal 2021. Da. Så det anbefaler jeg for de som er interessert i det. Ellers kan du nevne, vi nevnte jo et selskap som heter Ocean Yield, som er naturlig å nevne i Aker sammenheng. Det er jo et selskap som for de interesserte som ligner veldig på SFL, eller det som heter tidligere Ship Finance, altså Fredriksens Ship Finance. Og det er jo et utbytteselskap som driver innen shipping, alle typer segmenter, om det er tankfrakt, eller om det er tørrlast, eller om det er ankerhåndteringsskip. Og det selskapet er jo, ja, etter mitt skjønn, en blå kopi av SFL, og det består jo blant annet av tidligere sjef og økonomisjef i SFL, eller Ship Finance. Så det er oljetilt, Mats. Absolutt, absolutt. Og Ocean Yield er jo et selskap jeg kjenner ganske godt til. Det har jeg eid tidligere. Så det har vi også fått flere spørsmål om å ta opp som ukens aksje. Så det skal vi ta etter hvert, Roger, ettersom vi jobber oss nedover den etter hvert lange listen som vi har. Og det er vi jo veldig glad for. Men til de lytterne som er interessert i det selskapet, så kommer det etter hvert. Vi må bare få tid til å gå gjennom hele listen, Roger. Det må vi. Mm. Men da tror jeg vi setter strek for dagens sending. Jeg tror vi faktisk klarte oss under en time, og det tror jeg er første gangen, Roger. Så det er alltid noe nytt, så det er morsomt. Det er det. Så vi får prøve å holde dere på begrenset tid. Ja. Ja, men bra. Da anbefaler jeg bare lyttere og seere å følge med utover uka. Da kommer det masse interessante bedriftspresentasjoner, og det kommer jo nå
Ja, vi hadde jo, du hadde jo blant annet Robert Wiede fra Frontline her tidligere, som kom i forrige uke, som var interessant. Og så blir det jo da Aker nå denne uken, og på fredag så blir det da Gjensidige. Så det kommer mye bra bedriftsledere å presentere for oss framover, Roger, som våre kunder får glede av. Så det er kjempebra. Ja, og så hadde vi òg, du glemte et selskap, Magnora. Det er et veldig lite selskap. Stemmer. Det ligger nå på bloggen for de som er interessert i det. Så det er bare å gå inn på enten YouTube-kanalen vår eller via Nordnett-bloggen, så ligger det ute en presentasjon fra Magnora der som er, ja, kan ligne. Det ligner litt på Bonheur, gjør det ikke det, Roger? Jo, altså det er jo restene fra Svan Marin. Altså de har omstilt seg og satser nå på vind. Så for de som er interessert i vind, så er det bare inn på bloggen vår og høre mer om Magnora. Bra, Roger. Med de ordene så tror jeg vi bare avslutter, og så ønsker vi lytterne en fortsatt fin uke, og så snakkes vi da igjen neste uke. Ha det bra!